Det vokser og gror, også bak klasseløpshestene. Brenne Barsk er en av de siste avkommene etter Mo Odin, og ble født samme dag som den gamle kaldblodskongen gikk bort. Han er født på den dagen som Odin ble avlivet. Og det er jo liksom pussy nesten. Du ser det egentlig veldig fint når du bytter beiter. For da er det liksom kosten i været, og alle forlungene skal prøve hvor mye de har å fly på og sånn. Min hovedfilosofi det er at de skal få det til mest mulig riktig tid, sånn at de kommer fort ut på ordentlig beite. Og forlungene får anledning til mye mosjon og mye melk. Etterstrebe at de er født rundt 1. mai for vårt klima. Da. Og at de kommer på bra beiter da, så tidlig som mulig. Og at du ikke vender av for tidlig. Og i den perioden her, at du har råd til å bruke noen enger og gi dem ordentlig beite når forlungene skal lære seg å ete grovfôr og gress. Så de ikke går på noen skrantende greier, og mora samtidig da stuper i melk. For da får de seg en knekk, altså. Ingen knekk på Brenneborken, fra oppdrettet til Vidar Brenne. Hesten, trent av Øystein Tjomsland, en av forhåndsfavorittene i årets kriterie. I Skjæralden i Hvaler kommune er det ekstra spesielt at de også har en familiehest som er aktuell i derby. Brenne Odin er eid av familien selv og trent av sønn Jens Christian Brenne. Nei, det gjør jo hele opplegget veldig spennende i år, det må jeg jo si. Man får sommerfugler i magen, og man tør ikke å tro at det skal gå, men man håper det jo. Ja. Da tror jeg Christian har et mer press enn meg. Jeg skal ikke si at jeg har et avslappet forhold til det, men han er mye mer stresset, altså. Det må jeg si. For det er, han har jo liksom ansvaret for at det er i orden. Nei, men det er gøy. Jeg har jo vært med og fulgt oppdrett i alle år. Og vi diskuterer jo veldig mye stammer og hester og hvem vi skal selge og hvem vi skal beholde og alt sånt. Så det er gøy at han lykkes med det han driver med. Han har gjort en fantastisk jobb med oppdrettet sitt og endelig får han resultat for det. Med to hester i klasseløpsfinaler er det derfor Jens Christian ekstra glad på farens vegne i disse spennende høstdagene. Pappa har jo alltid stått der, og når jeg ikke hadde lappen så kjørte han rundt og leverte meg her og der og sånne ting. Og etterpå så har han jo alltid vært en jeg kan ringe og drøfte både hesteting med, men også liksom det å drive et selskap og sånne ting. For det er jo noen utfordringer rundt det innimellom som du trenger en mentor å prate med. Og det er klart jeg har pratet masse med pappa både om drifta og om fôr ikke minst, og om hester og ting rundt det. Så han har vært en viktig brikke i min stall, ja. En av Vidars beste minner fra travbanen er da Jens Christian fikk en trenerseier i det svenske hoppederby med Brenneblissi. Det var veldig stort. Svenskene brukte faktisk litt tid på å pelle fram norske nasjonalsangen, for de var helt sikre på at svenskene vant. Ugla i Mossen var jo stor favoritt. Og det var liksom litt ekstra moro da. Nå er pappa Vidar både eier og oppdretter på Brenne Odin, og under en svært spennende klasseløpshelg er trener Jens Christian trygg på at faren hans beholder fatningen, uansett hvordan det ender i løpsbanen. Han er i godt humør, om han skulle tape eller vinne, så er han er veldig glad så klart hvis han vinner, men han tåler å spøke og er blid selv om det går dårlig på en sånn en dag, så han er en deilig hesteier å ha i ryggen for en sånn en helg som vi skal inn i nå. Hva tror du om løpet til nettopp Brenne Odin som du har på stallen? Jo, men han var bra i forsøket og virker fin i trening etter det og har gått litt fram, så vi er med. Og han har starthurtighet og han har en speed som er giftig, så han er absolutt en joker i den finalen.